Asylforliket dødt og begravet etter gårsdagens nei fra Venstre? Må de nå starte helt på nytt? God morgen, du hører eller ser på Politisk kvarter. Det var en gang da alle partier, bortsett fra SV og MDG, sto side om side i Stortinget. De var samde om å stramme inn asylpolitikken, men så begynte de å krangle. Og flere av dem fikk trøbbel med grasrota. En statsminister sendte sms'er til partitoppene og forsøkte å redde det i havn, men Venstre ville ikke høre og sa nei til alle forslagene regjeringen sendte ut på høring. Nestleder i Arbeiderpartiet, Trond Giske, du karakteriserer det som skjedde i går som et sammenbrudd av tillit. Forklar. Det er jo veldig viktig at et lite land som Norge har en bred enighet om hvordan vi kontrollerer grensene våre, hvordan vi håndterer asyl- og innvandringspolitikken, at vi prøver å samle oss om disse spørsmålene, selv om vi vet at det er stor forskjell på de ulike partiene. Det klarte vi i stor grad da vi satt i regjering i 8 år. Jens Stoltenberg samlet bred støtte til de fleste tiltakene, og vi ønsker å bidra til det også under Solberg-regjeringen. I fjor så vi at regjeringen til dels mistet kontrollen over innvandringen. Stortinget bidro til et bredt forlik. Jeg tror både Arbeiderpartiet og Venstre og KrF kanskje gikk lenger enn det partiprogrammene våre sa, for å få til en slik enighet. Og den enigheten er forvaltet veldig dårlig av regjeringen. Hver dag siden så har vi blitt beskyldt for å være uklare eller vingle hvis ikke vi støtter alt det regjeringen og Høyre og FRP kommer med. Man legger veldig vekt på dette med å sende ut folk, men veldig liten vekt på det å integrere de 23 000 som regjeringen faktisk har latt bli i Norge. Og man lager veldig mye støy og konflikt på et område hvor man burde samle. Og hvem er dette sin skyld at den har dette sammenbruddet av tillit? Er det regjeringen, statsministeren, innvandringsministeren eller partiet på Stortinget? Så det er jo regjeringen som har ansvaret for å forvalte det forliket. Mange peker på at Sylvi Listhaugs stil ødelegger for dette, og det kan man jo forstå med ord som gullstol og nyte i stedet for å yte. Det er ganske langt unna de bildene vi ser av fortvilte flyktninger som drukner i Middelhavet. Men jeg mener til sjuende og sist at det er statsminister Erna Solberg som har ansvaret for å holde slike brede forlik sammen. Og i går i Stortinget fikk jo hun ramsalt kritikk fra hele opposisjonen for å være helt fraværende i denne debatten og ikke ta det lederskapet som en statsminister bør gjøre på et så viktig område. Innvandringspolitisk talsperson i Høyre, Ingjerd Schou, har regjeringen forvaltet tilliten fra asylforliket på en dårlig måte? Nei, jeg synes man har behandlet det og håndtert det på en meget god måte. Men prosessen går jo ikke akkurat på skinner. Ja, men dette kalles faktisk demokrati, og i motsetning til forrige regjering, hvor disse tingene skjedde i lukkede rom, så er det slik at vi har en regjering som nå har fått et oppdrag fra Stortinget, 161 av 169 representanter, et forlik på innstramming. Og det er altså regjeringens oppgave nå å håndtere på en sånn måte at man har sendt det på høring. Da blir det mange synspunkter, og det blir de tilbakemeldingene som vi ønsker å få i en høring, og høringen er reell. Så har ikke Stortinget noen sak nå. Vi har vedtatt et forlik. Stortinget får først en sak tilbake når regjeringen kommer tilbake til Stortinget, men de punktene i disse 40 punktene, som er dels et oppdrag fra Stortinget, men også noen innstrammingsforslag som regjeringen selv har på bordet. Men var det litt tidlig av Venstre å gå ut? Ja, men dette kalles jo demokrati. Nei, for all del ikke. Dette er jo en legitim debatt som vi har i det norske samfunn, og jeg tenker at det å ha uenighet om ulike punkter, dette skjedde på kort tid. Vi hadde dette forliket før jul, og så er det høring nå, og jeg tenker at når ulike partier nå kommer med sine primærstandpunkt, så må vi håndtere en sånn type uenighet, men vi har altså ingen sak i Stortinget før regjeringen har håndtert høringene, og så kommer tilbake til oss, og det virker som om Giske har glemt hvordan man drev med høringer når man satt som statsråd i regjering. Vi må dra en masse arker svar i Sylvi Listhaug for litt av skuld da fra Trond Giske for at dette ikke går på skinner. Hvordan svarer du til det? Jeg tenker at det er en desperat avledningsmanøver fra Arbeiderpartiet sin side. Det har vært en
Det har vært en sammenbrudd av tillit, men det er ikke først og fremst mellom samarbeidspartnerne, men det har vært internt i Arbeiderpartiet. Det er jo Arbeiderpartiet sin stortingsgruppe som har tatt et oppgjør med ledelsen og blant annet Trond Giske sine uttalelser, som førte til at man måtte finne på noe. Og da kom man med dette retorikksporet deres. Altså, i en krisesituasjon der 60 millioner medmennesker er flyktninger i verden, så er Trond Giske i dag mer opptatt av at noen har brukt ordet gullstol, og at man må yte og ikke nyte. Det er en selvfølge, og det gjelder for alle og ikke bare innvandrere. Men den tillitsbruddet som først og fremst har finnet sted i denne saken, det er jo internt hos Arbeiderpartiet. Nettopp fordi at Arbeiderpartiet ikke vet hvilken bein de skal stå på i disse spørsmålene. Hele første halvår av i fjor så mente de at man sendte ut for mange, og at man var for strenge. Når migrasjonsbølgen kom, så var de plutselig opptatt av at man skulle ha direkte fly fra Kirkenes til Kabul, selv om de hadde advart mot å sende for mange tilbake til Afghanistan. Så det blir en hul retorikk fra Giske og Arbeiderpartiet sin side, og det merker velgerne seg. Ok, kommer det noe med så sterk kritikk for det at jeg prøver å få det faktum bort for at det blir kallet for vinglepetter hele tiden, og få fokus bort fra det? Nei, men bare lytt til det Keshvari nå sier, og så tenk på at statsministeren for 2 dager siden skrev en melding til alle forlikspartnerne om at regjeringen skal lytte, komme med en åpen hånd, skal være samarbeidsvillig. Altså, det er så sprikende signaler fra regjeringen, for man på den ene siden sier at man ønsker å holde dette forliket sammen, og på den andre siden bruker en hver anledning til å skjelle ut forlikspartnerne. Altså, vi styrte i 8 år, Keshvari, og hadde en streng og rettferdig innvandringspolitikk, god kontroll på grensene. Dette svikta i fjor. Vi strakk ut en hånd, vi laget et forlik fordi det er til beste for Norge. Men problemet her er at man er mer opptatt av hva som er til beste for FRP, i stedet for å være for et bredt forlik, samle troppene, sørge for at Norge har en god innvandringspolitikk. Så jeg skal dra inn en fjerde gjest her. Jeg er uenig med Venstre i å behandle dette som en pakke, men regjeringen kan takke seg selv, for det er dem som har fremstilt det som en pakke. Vi skal dra inn en fjerde gjest her, Sveinung Rotevatn i Arbeids- og sosialkomiteen for Venstre. Hvem vil du gi skylda for at dette ikke har gått så greit? Du vet ikke hva, jeg er ikke så opptatt av denne kjeklinga mellom regjeringspartiet og Arbeiderpartiet, for jeg opplever at jeg er ganske enig i realiteten. Det Venstre sa i går, det er at vi har sett på politikken her. At vi hadde et forlik før jul, der vi var enige om en viss retning. Så har regjeringen tatt det forliket, lesset på en rekke forslag som ikke har grunnlag i forliket, og foreslått det ut på høring. Og en rekke av de forslagene går så langt at den i realiteten avskaffer retten til å søke asyl i Norge. Altså bare det å sette politimenn på grenser uten kompetanse til å behandle asylsøknader, med beskjed om å snu folk i døra hvis de har vært inne med et annet nordisk land, gjør det umulig å søke asyl i Norge, med mindre det kommer en båt over Nordsjøen. Det samme gjelder jo det med å stramme inn på familienforeningsvilkårene så strengt at folk i realiteten vil måtte gå i opp til 10 år for å få se familien sin igjen. Dette vil jo være ødeleggende for integreringen, og derfor sa Venstre stortingsgruppe i går at skal vi få en samlende enighet i Stortinget der vi er med, så må regjeringen gå tilbake til start, legge vekk denne samlede pakken som kommer til å føre til så masse innstramming, og gjøre noe som er mulig å få et bredt flertall for i Stortinget. Inger Skau, gå tilbake til start. Er det aktuelt? Vi har et forlik, og det er oppført, det er et bredt forlik. Og så vil enkelte av de punktene som har lovmessig konsekvens, de vil komme tilbake til Stortinget. Og jeg tror det er viktig å minne om blant annet det partileder Støre har sagt, at nå er det viktig å se på innholdet og ikke på retorikken. Og det fordrer oss at vi har et nasjonalt lederskap. Man må huske at utgangspunktet var at vi skulle stoppe strømmen ved Storskog. Vi skulle sørge for at alle de som har likevel skulle returneres, ikke fant det attraktivt å komme til Norge, og i tillegg så må vi være ganske godt koordinert og harmonisert med Europa. Og jeg tror det er viktig at når vi hører Støre, Pedersen og Giske sier ulike ting til ulike tider over noen ukers mellomrom, og få bekreftet om det er slik at Arbeiderpartiet, jeg hører at det er 2 punkter som de særlig er urolig for, det får de anledning til å si noe om når det kommer sak til Stortinget, men at man faktisk står ved et forlik og de 38 punktene som man tross alt er enig, og Giske selv har sagt at det som regjeringen la fram ligner på den videreføring av Stoltenberg-regjeringen. Dette er jo hele problemet med denne retorikken. Da disse 40 forslagene kom i romjula, så strakk jeg ut handa, sa at hovedlinja kan vi støtte. Vi trenger innstramming. Vi kan ikke ha det slik det var i 2015 med en innvandring uten kontroll. Vi bidro til forlik. Så sier vi etter jul at det er et par punkter her som vi ikke kommer til å støtte.
da får vi beskjed om at vi snakker, og nå gjentok Inger Skaude, at vi snakker med forskjellige stemmer, og at vi er uklare. Pedersen Støre, og du sier ulike ting. Nei, vi sier det samme, Inger Skaude. Vi sier at vi støtter hovedlinjene, men at det er enkeltpunkter. Da må du slutte å avbryte. Og at det er enkeltpunkter her som vi ikke støtter. Da fikk vi beskjed av blant annet parlamentarisk leder i FRP, at vi var uklare. Vi måtte støtte alle 40 punkter, eller la være. I går sier statsministeren at regjeringen har ikke konkludert på disse 40 punktene. Så du krever altså at Arbeiderpartiet, vi skal være soleklar på hvert enkelt punkt, men regjeringen har ikke konkludert. Og det er denne retorikken som ødelegger for forliket. Vi må ha en samlet linje, vi trenger et lederskap, og der er altså Erna Solberg fullstendig fraværende. Og Erna Solberg sendte altså en tekstmelding til de andre partileierne i foregårs, der hun skrev, sitat, kjære asylforlikspartnere, jeg har i dag sendt et brev til alle de parlamentariske lederne, hvor regjeringen er på tilbudssiden i spørsmål om asyl. Og Mazyar Keshvari, altså Erna Solberg er på tilbudssida og har innrømmet at enkelte ting i dette høringsforslaget må vurderes på nytt. Hvorfor av disse 40 forslagene kan det gå tilbake på? Det svarer vi på når vi først vet hva regjeringen legger frem for Stortinget. Det programlederen ser ut til å ha glemt er at det har vært en høringsrunde, og det er jo den forbindelse folk har kommet i bakmeldinger, og den historiebeskrivelsen som Giske prøver seg på nå, det tror ikke hans egne samarbeidspartner på en gang. Det er jo derfor SV har brutt ut av den rødgrønne samarbeidet, skrevet en rekke kronikker om dette. Men litt tilbake til realiteten, for de vet at disse 40 forslagene, de vil ikke alle av disse vil ikke få flertall i Stortinget, og det må jo tross alt få flertall for de kan sige politikk. Men først så må vi jo se hvilken forslag som blir lagt fram fra regjeringen. Det er ikke mange timene siden høringsfristen gikk ut, og regjeringen skal nå gå gjennom disse. Men er du som Erna Solberg villig til å være på tilbudssida og vurdere forslaget på nytt? Jeg er alltid på tilbudssida, ja. Så det skal ikke stå på meg, programleder. Men poenget er at vi er nødt til å vite hva regjeringen legger fram av forslag for å kunne ta det videre derifra. Okay, jeg kan ikke sitte her før jeg vet hva regjeringen ligger frem og si at jeg vil fire eller jeg vil stramme opp noe. Og er det viktig for det å få til et bredt forlik der også Venstre er med? Det viktigste er å ta ansvar for nasjonen Norge og sørge for at vi har systemer som gjør at vi kan hjelpe flest mulig av våre medmennesker som lider i verden i dag. Og da må vi ha systemer som ikke kollapser. Og det er jeg helt sikker på at både Venstre og andre partier er villige til å bidra til. Inger Skaug, hvor viktig er det for det å få med det Venstre på videre forhandlinger? Det er klart vi må håndtere uenigheter, og det er jo ikke slik at alle disse 40 punktene skal tilbake til Stortinget, de som har lovmessige konsekvenser. Men hvor viktig er det få med Venstre? Nei, det er viktig uansett det, altså, og det å håndtere uenighet på borgerlig side, klart det er viktig å håndtere det, og så får vi se hva som regjeringen da legger frem, og jeg synes det er helt legitimt at Venstre kommer med sin primærstandpunkt, men jeg tror også det er viktig å minne om at vi har altså et forlik i Stortinget som regjeringen skal håndtere, og så får vi ta diskusjon når regjeringen kommer tilbake med sine anbefalinger, og ikke midt i en diskusjon om hva de ulike har gitt av innspill på høringen. Ok, Rotevatn. Ja, vi har et forlik, og det har regjeringen sklidt langt utifra i det forslaget de har sendt ut på høring. Det har også forvaltet ånden i det forliket på en dårlig måte i den offentlige debatten. Men for Venstre, så er det sikkert at vi skal alltid være med og ta ansvar, men vi må også ta et ansvar utover oss selv. Nå har land i Europa strammet inn i månedsvis, uten at det har hatt noen som helst effekt på tilstrømming av flyktninger til Europa. Og hvis Norge nå skal si at vi stenger i praksis grensene våre for flyktninger, hvis de kommer via våre nordiske naboland, og hvis de først klarer å få opphold, og de er mindreårige, så skal de ikke få varig opphold, og hvis det er en familie, skal de ikke få den familien til Norge, ja, da er vi på en plass der Venstre ikke kan være med. Jeg har et spørsmål til slutt til det, Rotevatn, og det er hvor skadelig tror du denne saken var for det borgerlige samarbeidet? Jeg tror ikke den er bra. Du tror ikke den er bra. Vi får vente og se om det blir nye asylforhandlinger i Stortinget. Takk for at det tok debatten i Politisk kvarter. Trond Giske, Inger Skaug, Mazyar Keshvari og Sveinung Rotevatn. Fikk du ikke med det alt alle sa, eller hele denne sendingen, så kan jeg trygt anbefale vår podcast som blir lagt ut hver dag med på lufta. Du finner den i iTunes eller på nrk.no/podcast. Men denne sendingen er nå slutt. I studio var Astrid Randen.